Jeg heter Johannes. Jeg vurderer å bli yrkessjåfør, så jeg tenkte jeg skulle bli med kameraten min Marius på jobb i dag. Skal du være med en tur til Hamar? Å, kom igjen da. Hello? Klar for å prøve å jobbe litt? Ja, er jo det. Fordelen med å jobbe i Posten er at det er en veldig trygg og sikker arbeidsplass. Med gode rutiner, trygge rammer og et utrolig godt samarbeid. Posten legger veldig vekt på sikkerhet, at det skal være det beste. Og vi skyver inn. Det er liksom ikke spart på noe. Og så er det jo alltid stas da, for å kjøre rød bil. Det er liksom noe som betyr noe. Det som jeg liker best da, med det å være yrkessjåfør, er denne her friheten man har. Langs veien, altså man er sin egen lille herre. Ja. Sitte selv i sin egen lille boble med musikken på full guffe og synge til du kan stemme igjen. Og det er jo også litt morsomt at man får sånne bytteturer. Mm. At sånn som for min del, som kjører da halvveis til Trondheim, og så bytter da med en Trondheim-sjåfør, sånn at godset går videre, men jeg får lov til å reise tilbake igjen til min egen seng. Det virker som en vinn-vinn-situasjon da. Ja, ja, ja. Det jeg synes er tøft med å kunne kjøre lastbil, er jo det at man får vise seg litt fram hva man kan, være litt stolt over noe. Så er det liksom morsomt å kunne gjøre noe man digger i fra før, da. Og så drar du med. Men da blir det posten neste, da. Ja, jeg tror det.